Hei, da skal jeg prøve å vise deg hvordan du løser oppgaven med å lage en bloggbanner, eller på engelsk header. Oppgaven sier at vi skal lage et bilde med oppløsning 940x198 piksler. Formatet skal være PNG, og bildet skal inneholde navnet ditt, skrevet med tekst, HR-logo og bildet av deg selv som bakgrunn. Eksempelvis sånn som vist nedenfor her nå. For å vise hva vi skal bruke produktet til slutt, så skal jeg vise en blogg. Her er WordPress. Vi skal lage blogg i WordPress. Og her er det et tema som heter 2010. Altså tema heter 2010. Det har et bilde øverst. Og det bildet, det kan vi bytte ut. Hvis dere titter nedover her, så står det masse eksempler på andre headers man kan legge inn. Men det vi skal gjøre, vi skal legge inn det bildet på bloggen som vi har laget selv. Hvis dere ser nederst her, så står det på bloggen at vi skal ha oppløsning 940x198 for å kunne sette dette bildet inn i bloggen vår. Så la oss gjøre det. Vi starter GIMP på denne måten. Og vi må lage oss nå et nytt bilde. Da går vi på Fil, og vi går på Ny. Så må vi skrive inn oppløsningen vi skal ha. Skriver inn 980, unnskyld, 940, var det ikke det? Der hadde vi bredden, og så var høyden var 198. Og det er i piksler, og vi trykker på OK. Da har jeg fått opprettet dette bildet som jeg skal jobbe med. Inn her nå skal jeg da putte bildet av meg selv, HR-logo, og jeg skal også skrive inn en tekst. Her må vi jobbe med layers. Så det første vi må gjøre, det er at vi må finne et bilde av oss selv. Vi må finne et bilde av en HR-logo, det jeg tenkte å søke etter på internett. Og så skriver vi inn navnet vårt til slutt som et eget lag. Dette bildet skal til slutt ha fire lag. Her har jeg funnet fram et bilde av meg selv. Enten så går jeg på fil, åpne og finner et nytt bilde, eller så gjør jeg som jeg viser her nå, jeg finner et bilde, så tar jeg det bildet, holder venstre musknapp inne, drar det bort og slipper det oppe på toppen av verktøylinjen her, og da åpner den det aktuelle vinduet. Nå skal jeg gjøre dette litt større, så det blir litt lettere å jobbe med. Jeg drar den ut på denne måten, høyre klikker, vis, zoom og tilpass bildet i vinduet. Da får jeg et litt større bilde. Så skal jeg bruke lasso-verktøyet. Da tar jeg og begynner nede i et av hjørnene. Holder venstre musknapp inne, og det som er viktig nå er at du må holde venstre musknapp inne lenge. Og så gjør du en så nøyaktig utskjæring rundt bildet som mulig, for vi ønsker ikke å få med bakgrunn på bildet. Så vi kan ha en ensfarvet bakgrunn etterpå. På denne måten, og så drar jeg rundt hele bildet til jeg biter meg selv i halen igjen. Og så dobbeltklikker jeg, slik at jeg får en møversti som går rundt bildet. Hvis jeg ikke har vært helt nøyaktig, så kan jeg gå på velg, slå av på hurtigmaske. Passer jeg på at svart farge er her borte, går jeg ned og velger et penneverktøy. Går på penneverktøyet, og så kan jeg tegne inn rød farge på det som ikke skal være med. Og hvis vi har gjort noe motsatt, hadde det vært at det var for mye rød farge, så trykker vi bare på pilene motsatt hver her, og så pusser vi vekk det som ikke skal være med. Så gjør vi dette her så nøyaktig som vi bare klarer. Jo mer nøyaktig, jo penere ser det ut til slutt. Krykke en gang. Det er viktig å ikke holde inne for lenge, for hvis vi gjør noe galt, så kan vi bare angre med Ctrl-Z. Eller går ned på historikken her og angrer det siste vi gjorde for å få dette her helt perfekt. Sånn, da sier jeg meg fornøyd. Jeg går på velg, slå av på hurtigmaske. Får tilbake møverstien rundt meg og trykker Ctrl-C for å kopiere. Så går jeg tilbake til vinduet mitt der jeg skal ha det ferdige produktet. Og så kan jeg godt trykke på layers her borte, da blir det enklere for oss å se. Jeg tar Ctrl-V og limer inn bildet av meg selv. Hvis bildet ikke passer i høyde,
Så kan vi gå på skaler. Mange av dere må ofte gjøre bildet mindre. Når dere går på skaler, så klikker dere innenfor ruta. Da er det viktig å gå bort her og trykke på chatting-linken, slik at den blir koblet sammen, slik at bredde- og lengdeakse øker proporsjonalt. Så drar jeg dette bildet litt større, og så trykker jeg på skalere når jeg fornøyd. Så står det flytende lag her nede. Hvis jeg dobbeltklikker her nede nå, enten må jeg klikke på det arket her nede, eller dobbeltklikke inn på laget, og så skriver jeg Magnus, og trykker Enter. Og så kan jeg ta flytteverktøyet, og så kan jeg flytte for eksempel Magnus bort til høyre i bildet mitt. Så var det neste oppgave, det var å finne en HIØ-logo. Da går jeg i Google, og så skriver jeg HIØ-logo. Kan godt gå bort her og trykke på bilder. Og så er det viktig nå at vi leter etter en HIØ-logo som er ensfarvet bakgrunnen på. Skal vi se, jeg leter litt. Her fant jeg en logo som jeg tenkte å bruke. Den er svart, jeg trykker på logoen, får fram bildet, høyreklikker, velger lagre bildet som. Så lagrer jeg den i mappa mi som heter bilder, og så kaller jeg en logosort, den er grei, JPG, lagre. Så åpner jeg filbehandleren min, går inn på bilder. Så finner jeg den riktige logoen. Så tar jeg logoen, drar den bort og slipper den oppe på verktøykasse. Sånn, da fikk jeg inn den logoen. Så kommer det viktige for meg, for nå skal jeg bruke en funksjon som er veldig ålreit. Nå skal jeg bruke en magisk penn her oppe, trykke på den. Oppe ser det som en tryllestav. Så den bruker jeg for å merke like overflater. Så hvis jeg nå trykker ut det hvite, så merker den alt det hvite i bildet. Hvis jeg går på velg og inverter, altså merk det absolutt motsatte, da får jeg merket selve Høgskolen i Østfold-logoen. Merk deg at jeg må være heldig med at bakgrunnen stemmer for at jeg skal få til dette her. Men det er alltid lurt når vi skal klippe ut noe, å prøve å ensarte bakgrunnen og bruke tryllestaven. Så trykker jeg Ctrl-C på logobildet, tar fram banneret mitt, går inn her nå, og velger Ctrl-V. Nå ble den her kjempestor. Den kan jeg gjøre om størrelsen på etterpå. Så går jeg inn her på der det står flytende lag, og så dobbeltklikker jeg, og så skriver jeg HIØ-logo. Trykker jeg Enter. Sånn. Nå må jeg tilpasse den slik at den passer inn i banneren min. Og det gjør jeg på skaler. Går inn, klikker i venstre hjørne på skaler, passer på at kjettingen er der. Så kan jeg rett og slett enten dra den sammen, eller så kan jeg trykke pil nedover her. Så sakte men sikkert så gjør jeg at logoen blir mindre og mindre og mindre, at den krymper. Hvis jeg flytter litt på denne nå, så ser vi at jeg får tilpasset den akkurat til den størrelsen jeg vil ha. Sånn, der passer den innenfor banneret mitt. Og jeg trykker på skaler. Sånn. Så tar jeg flyttehåndtaket. Og så passer jeg på å treffe selve logoen, ikke det hvite på utsida. Og så flytter jeg logoen bort i andre enden her. Sånn. Hvis du vil ha en blå logo, som er vanlig på Høgskolen i Østfold, så kan du ta bøtta. Skal vi se om vi får til dette. Trykke på bøtta, dobbeltklikke på svart farge, ta en blå farge, og selve tuppen av pila inne på det svarte, og da farver jeg alt det svarte blått, så får vi en blå logo. Ok, da gjenstår det bare å skrive inn teksten på denne her, og da bruker vi vanlig tekstfunksjonen på denne måten. Trykker på tekst, jeg går inn her og klikker på skillekortet her borte som går på tekst.
Ja, jeg kan bruke blå farve jeg, som ligger her, og så trykker jeg her litt til venstre. Så klikker jeg, og så skriver jeg for eksempel inn teksten. Velkommen til... og så trykker jeg enter. Eller loggen til... og så trykker jeg enter, og så skriver jeg Magnus N-O-H-R. Og da går jeg bort her nede. Her borte kan jeg velge en annen font hvis jeg vil det. Hvis jeg vil ha en annen skrifttype, så velger jeg det fortløpende her borte. Og så kan jeg kjøre opp størrelsen. Trykker på lille pila oppover her nede, så gjør jeg skriften større, slik at den passer inn i det området jeg skal ha. Så kan jeg ta pila. Hvis jeg vil flytte den rundt, men jeg passer på å treffe akkurat teksten på denne måten. Da kan jo jeg egentlig si meg fornøyd med den her. Vit at jeg kan gjøre om fargen på bakgrunn hvis jeg måtte ønske det. Med en annen farge eller noe sånt nå. Men jeg synes hvitt er greit i dag, så jeg velger nå å lagre denne her. Så jeg går på fil, lagre som. Da er det, kaller jeg den for logo, blogg, og jeg går inn og lagrer den først i dette filformatet som GIMP bruker. Det er XCF. Så trykker jeg på lagre, og så lagrer jeg den som den. Da kan jeg gå inn og manipulere senere på layers her. Kan jeg bare ta vekk den teksten, og så kan jeg kaste inn en ny tekst. Det er det jeg ofte gjør på logoene på mine screencast. Så kan jeg velge det produktet jeg skal ha inn i bloggen min, og det du skal levere i PowerPoint. Det er, hvis vi går på fil lagre som igjen, så kan jeg godt hette blogglogo, men den skal også være i et annet filformat som heter PNG. Enten så kan du bla deg fram og finne PNG her, eller så kan du ta den enkle løsningen at du pusser ut XCF, og så skriver du PNG på toppen, trykker enter, og så trykker vi på eksporter. Det betyr at du slår sammen de laga som er i bildet til ett lag. Eksporter og lagre. Og nå kan du levere den her, eller du kan flytte den over og bruke den.